19. februar endra livet til Lars Johan Hereid. Da mammen Bjørg Marie Skeisvoll Hereid skulle besøke familiegravstedet, ble hun angrepet med øks og drept. I dag startet rettssaken i Haugaland tingrett. Det er tungt selvfølgelig å få alle detaljene og få saken trukket opp, men det viktigste er jo ikke det som har skjedd her inne. Det viktigste er hva vi kan gjøre for at det unngår og at det skjer igjen. For det er jo ikke første gangen, og det er jo helt sikkert ikke siste gangen. Men kanskje vi klarer å påvirke og stille noen spørsmål på hvorfor var denne personen ute med den historikken og de tidligere vurderingene. Den drapstiltalte 49-åringen har tidligere erkjent drapet, men hevde han var psykotisk i gjerningsøyeblikket. I forbindelse med en annen straffesak i 2017 ble han erklært ikke strafferettslig tilregnelig og sluppet fri. Nå stiller Hereid spørsmålstegn med hvordan en syk mann kunne gå fri. Vi er ikke ute etter noen syndebukker. Vi er ute etter at det skal være en debatt. At folk må ha, få lov til å ha forskjellige meninger. Men utgangspunkt i det som man har her, at man har, er kjent utilregnelig av rettssystemet, og man er vurdert som farlig. Hva legger man til grunn for at man får lov til å gå ute blant folk da? Hvor mange skal man offre sikkerheten for å sikre behandlingen til en mann? Han mener myndighetene har et ansvar til å beskytte samfunnet mot folk som er farlige. Nå etterlyser han debatt. Vi må lære. Det er ingen læring i en rettssak. Rettssaken gjengir hva som har skjedd i dette spesifikke tilfellet. Men vi må lære sånn at vi unngår at rettssaker som denne her kommer igjen. En varsla katastrofe er ord som, og setninger som er brukt. Hva tenker du om det? Har du noe bedre ord?